Da skal vi montere for gøy, ser jeg. For gøy, tror du. Hva er rett, da? Ja, vi håper det. Første oppstart, vi håper det. Kommer han litt på tenning og litt forskjellig her, så vi er veldig... Alt uberedt. Uberedt, så jeg kan sette på sjokken litt. Så. Tilfelle, han har lyst til det. Der. Vi må bare prøve den. Da prøver vi å gi litt mer luft. Da kan vi prøve igjen. Ja. Da må vi justere litt tenning. Men det var lyd inn. Ja, det var en del lyd inn. Det var leksen også. Det er ikke rart. Så prøv å gi den litt mer tenning. Jeg vet ikke om det var mer tenning enn ville ha, egentlig. Høres jo nesten ut som den fikk nok fortenning til at den stampa imot. Ja. Men jeg prøver å gi den litt mer tenning enn jeg går jo mot sols. Så da må jeg vri litt med sols. Hvis det er det som blir vær nå, så vet vi jo hvordan vi skal gå. Her er jo ikke helt optimalt på noe vis, men vi prøver. Ja. Det var mer med nå. Så det ble ikke noe vær da, i hvert fall. Da ga han mer fortenning i sted. Og der er inn enda mer. Da prøver vi igjen. Det var han etter, vet du. Han kommer til bort. Prøv igjen. Prøv igjen. Han vil ikke. Nei.